Hei, jeg heter Jan Erik Haugen og er historielærer. Nå skal vi gå gjennom tidlige samfunn, altså for så vidt menneskets tidligste historie, hvor vi liksom ser på da utviklingen av jordbrukssamfunnet først. Det temaet vi jobber med er naturressurser og bærekraft, og spesielt da kompetansemålet gjøre rede for viktige endringer i hvordan mennesket har skaffet seg mat og brukt naturressurser, og vurdere betydning av dette for mennesket og et bærekraftig samfunn. Animasjonen til venstre er jo da for så vidt da hvordan mennesket har utviklet seg fra encella dyr til menneske. Og også bakgrunnsbildet viser jo for så vidt da den klassiske hvordan mennesket da utvikler seg fra apene. Dette kartet viser en altså menneskets utvandring da fra Afrika, hvor kjerneområdet er på en måte Sentral-Afrika. Og så ser man jo hvordan ut ifra ulike tidsepoker, da, hvordan mennesket sprer seg da inn i Europa, inn i Asia, Australia og for så vidt også til slutt til det amerikanske kontinentet. Jordbruksrevolusjonen starter for ca. 10 000 år siden. Og det skjer da i det som vi kaller den fruktbare halvmåne, som er altså langs disse elvene Eufrat og Tigris i Midtøsten. Det skal ha oppstått kan si, jordbruk flere steder på jorda, sånn som i Nilen og Nildalen, og også andre steder, og også kanskje uavhengig av hverandre. Men det vi skal fokusere mest på her, er da Midtøsten. Før man valgte å bli jordbrukere, så fulgte man byttedyrene. Og det var da en nomadisk tilværelse hvor man kan si, var avhengig av kan si, dyrenes eller nyttedyrenes vandringer. Og når det ble lite vilt, så sulta man for så vidt. Men på et eller annet tidspunkt så valgte man da å nyttiggjøre seg av plantene som de hadde tilgjengelig da. Og kultivere de her og dyrke. Og når man da blir bofaste, begynner å ta seg husdyr, og forsvare for så vidt eiendommen sin, så starter for så vidt da den prosessen som vi kaller jordbruksrevolusjonen. De etablerte familiene for så vidt da, de trengte hjelp av hverandre og andre familier, og vi får nå en prosess hvor jordbruket fører til nye yrker, og for så vidt en handelsøkonomi, altså et varebytte, bytte av varer. Og etter hvert som folk flytter, eller bosetter seg og flytter sammen, så oppstår også nye typer yrker, altså en spesialisering av yrker. Ikke alle er bønder. Nå utvikles f.eks. håndverkere eller altså bronsesmeder, og etter hvert altså jernsmeder, altså ulike håndverkere. Prester som forvalter på en måte mytene og de religiøse utøvelsene. Og andre sånn mer administrative oppgaver som soldatene og kan si, politiske ledere opprettholdt da. Det her tvinger fram også kan si, samarbeid, store prosjekter som kanaler, altså grøftegraving for å lede vannet lenger ut og øke produksjonen. Det er en del som skjer i disse første samfunnene.
Og i tillegg så trengte man da kan si, teknologi eller kunnskaper om lagring og konservering av mat, som da skulle administreres. Det at vi blir bofaste, det betyr jo at det er eiendommen og si, husdyrene og det man utkommer man får av jorda. Og dette må beskyttes. Så med jordbruksrevolusjonen så skjer da denne si, eiendomsretten. Når folk lever sammen, så er det sånn at de må begynne å innføre regler for hvordan man skal ha adferd. Så det her tvinger seg fram, altså de første kan si, normene eller lovene, og for så vidt også at de fellesskapsoppgavene må på en måte skattlegges, da, sånn at alle i samfunnet får det godt og nyttig. Det utvikler seg da etter hvert en stor avstand i befolkningen. Altså, de som er styrende, altså de øverste lederne, religiøse ledere, militære lederne, til de fattigste bøndene som for så vidt da blir utnyttet. Og etter hvert som jordbruksrevolusjonen på en måte, og sivilisasjonen kommer, så får vi også da type slaver. Altså enten krigsslaver som er tatt gjennom krig, eller gjeldsslaver, de som da ikke har økonomi nok til å klare seg selv. Og det utvikler seg da til slutt religioner, altså som for så vidt tar utgangspunkt i skapelse, altså myter som skal legitimere makten på sett og vis. Da. Og det er for så vidt her denne syndeflodsmyten kommer fra, det er jo fra Midtøsten og hvordan vannet og elvene skulle kunne oversvømme da, og øde gavlinger og være på sett og vis en straffedom da, mot det menneskene har gjort. Da. Så religionen er sentral her. Nå skal vi over på det vi kaller sivilisasjoner. Det er når jordbrukssamfunnet har utviklet seg til høykulturer eller bystater. Og det vi ser er at i Mesopotamia og Egypt så oppstår det da det vi kaller høykulturer og sivilisasjoner. Men det finnes altså andre eksempler i verden, sånn som i Indusdalen og langs elva Huanghe, altså den gule floden i Kina. Og dette her er da det vi kaller elvekulturer. Og det som er spesielt med dette her er at de ligger på sånne sletteland rundt de store elvene. Hvor da elvene har flom og på en måte vanner på sett og vis da, sine altså bredder. Og jo lengre ut vannet rekker, jo større muligheter for jordbruk er til stede. Og så utvikler man da etter hvert kanaler og organiserer på sett og vis jordbruket på sin måte, at man får størst mulig utbytte av det man driver med. Sånn kjennetegn med disse elvekulturene da. De har en stor geografisk utbredelse, felles kultur over lang tid. Så det er store områder som på en måte da er knyttet til disse elvekulturene. Det utvikles et komplekst samfunn med arbeidsdeling og spesialisering, altså forskjellige yrker, store forskjeller i samfunnet. De har et intensivt altså matproduksjon, hvor da målet er å øke kan si, avlingene. Og det oppstår da ulike byer eller bystater som følge av denne veksten. Og i disse elvekulturene så
Etter hvert så kommer behovet for skriftspråk. Så det ut, og tall for så vidt også, som utvikles som en sånn teknologisk virkemiddel da, for å administrere disse elvekulturene. Konsekvenser? Jo, når folk flytter sammen, så øker faren for smitte. Og jordbruket i seg selv, spesielt av de som utøver kan si, jobben på landsbygda, de lever jo da et mye mer arbeidsbelastende liv enn jegere og samlere ville gjort da. Og du får da store forskjeller i samfunnet, eller konsentrasjon av makt rundt da gjerne religiøse eller politiske ledere. Og helt i bunnen så ligger da kan si, slavene, som i masse eller stor utstrekning da utfører mye arbeid. Jordbruksrevolusjonen fører også til større forskjell mellom mann og kvinne, siden da de maskuline, altså krefter, mannens krefter da, blir på en måte mer dominerende, og etter hvert med soldater og krigføring, så er det da de maskuline verdiene som er fremtredende. Og så får man da en teknologiutvikling, eller tvinger seg for så vidt fram, gull, kobber og bronse. Så nå går vi da inn i det som vi kaller bronsealderen. Nå skal vi se en film som er laget av Archicon, som heter da Elvekulturen. I dalen hvor de to store elvene Eufrat og Tigris møtes, oppsto verdens første sivilisasjon, Sumer, 3000 år før Kristus. Mesopotamia, som området ble kalt, ligger i det som i dag er det sydlige Irak. Sumererne oppfant både hjulet, plogen, kunstig vanning, pottemakerens dreiehjul, seilfartøy med kjøl, og var de første som bygget bygninger med buer i stein og i flere etasjer. De utviklet også et juridisk system, matematikk, astronomi og kalenderens inndeling. Deres viktigste oppfinnelse ble imidlertid gjort rundt 3000 før Kristus, skrivekunsten. Skrivekunsten er grunnlaget for alle senere store sivilisasjoner. Sumererne skrev med kileskrift ved å presse enden av et siv inn i myke leirtavler. Den sumerske kulturen hadde en enorm innvirkning for alle senere sivilisasjoner i området. Tallsystemet deres var basert på tallet 60. Selv nå er vår inndeling av tiden fortsatt basert på tallet 60. Inndelingen av en sirkel i 360 grader er også en arv fra de gamle sumererne. I kulturer som den mesopotamiske og senere den egyptiske, som oppsto rundt store elver, var vannet og elven selve hovedpulsåren til samfunnet. De årvisse oversvømmelsene var forutsetningen for jordbruket og avlinger. Når elven trakk seg tilbake, lå det igjen et fruktbart slam på breddene, som gjorde det mulig å dyrke disse områdene år etter år. Med oppfinnelsen av og byggingen av kilometer med vanningskanaler skaffet man seg enda rikere avlinger i det ellers så skrinne og tørre jordsmonnet i Midtøsten. I år hvor oversvømmelsen var liten, kunne det bety dårlige avlinger og hungersnød. I år hvor oversvømmelsen var stor, ville markene, byene og kornlagrene oversvømmes, kanalene mudres igjen og føre til katastrofe. Ødeleggende oversvømmelser var en nokså vanlig foreteelse i Mesopotamia. Elvene og vannet fikk derfor stor innvirkning på deres religiøse myter. Den langt senere bibelske syndflodfortellingen er nesten identisk med den opprinnelige sumerske syndflodmyten om den sumerske syndflodshelten Siasutra. Det er også fra Sumer de opprinnelige mytene om Adam og Eva og Edens hage med forbuden frukt skriver seg fra. Selve navnet Eden er for øvrig opprinnelig sumerske Edina og betyr slette. Tempelet kalt Siguraten i Uruk er den første trappepyramiden, bygd ca. 3000 før Kristus,
og modell for blant annet de senere egyptiske pyramidene. Det sumerske riket avsluttes rundt 1700 før Kristus, da Mesopotamia ble forent og befolkningen assimilert inn under det babylonske riket. Det egyptiske riket oppsto langs den 1000 kilometer lange Nildalen, der Nilens årlige oversvømmelser også la grunnlaget for fruktbart jordbruk. Nilen var også rikets transportvei og ferskvannskilde. Omgitt av milevis med ørken trengte ikke egypterne å bruke mye ressurser på forsvar, og vi fikk fremveksten av en av verdens største og lengstlevende sivilisasjoner. Den egyptiske sivilisasjonen ble grunnlagt rundt 3150 før Kristus av kong Menes, og en serie familiedynastier hersket uavbrutt de neste mer enn 3000 år. Egyptisk kultur blomstret og utviklet sin helt egen religion, kunst, skriftspråk, arkitektur og skikker. I perioden kalt «det gamle riket» regnes gjerne som Egypts gullalder. Det var nå monumenter som de store pyramidene og sfinksen ble bygget. Egypterne utviklet blant annet landmåling og nye konstruksjonsteknikker, matematikk og medisin og glassteknologi. De var også de første som laget plankebygde båter og utviklet en avansert, egenartet polyteistisk religion. Egypt ble styrt som et kongerike av familiedynastier med farao som øverste kongetittel. Farao ble også ansett å være en levende gud. De fleste faraoer var menn, men det fantes også kvinnelige faraoer og dronningmødre som regjerte i sine unge sønners navn. Det 19. dynasti ble det siste, da Egypt ble invadert av perserne i 343 før Kristus, og selvstendigheten og storhetstiden var over. Jernalderen er, kan man si, en viktig periode i, kan man si, utviklinga mot historisk tid. Hvis disse elvekulturene var, kan man si, bronsealderkulturer, så er da det, når vi går inn i antikken, så er det da jernet som er, kan man si, fremtredende. Og det som skjer er at i forkant av antikken så kommer det inn, kan man si, indoeuropeere. Og hvorfor vi sier det er fordi at det er kjennetegnet rundt, altså hvordan språket er. Og de, kan si, vandrer inn østfra, altså inn til, kan si, våre områder og da Europa, ca. 2000 år før Kristus. Og i denne perioden altså, så kommer man frem til, eller klarer man etter hvert da, å utvikle jern, altså jern fra myrmalm i naturen. Og da er disse hetittene i, skal si, dagens Tyrkia, som var da den første stammen da, som kunne beherske, altså, utvinning av jern. Og da, gjennom sånne smelteovner da, som man lagde i naturen, så kunne man da produsere sterkere våpen og redskaper enn det da bronsen kunne gi. Sånn at jernet i seg selv og kan si, mengden av jernmalm i naturen var jo langt mer enn mer knapp tilgang på bronse. Sånn at jernet og utvikling av jernteknologien da, det var på sett og vis demokratiserende i den forstand at alle hadde tilgang til jern på sett og vis. Og det er jo jernalderen som er på en måte fundamentet for da polistatene og den greske antikken fra ca. 700 før Kristus. For å gjøre en liten sånn oppsummering da av periodene. Og innenfor arkeologi så opererer man da med steinalder, bronsealder, jernalder, mens, kan si, historikeren han trer inn når man får beretninger, altså kilder som er laget av mennesker da.
Så denne tidslinjen her viser for så vidt da hvordan da jeger- og samlersamfunn var da knyttet til steinalderen, at vi får en jordbruksrevolusjon som skjer mye senere, kan si, i våre områder. At i bronsealder får disse elvekulturene, som i Mesopotamia og i Egypt. Og så får vi da det som heter jernalder, hvor du har da på sett og vis, altså innledningen her er egentlig da at du får sånne palasskulturer på Kreta, altså bronsekulturer. Mens der når jernet gjør sitt inntog, at vi får da det som vi definerer som antikken, som er en svært viktig historisk periode. Mens i Norden så må vi strekke liksom historisk tid helt fram til vikingtiden, altså i slutten av 800-900-tallet. Dette kartet illustrerer, kan si, jernets utvikling og kunnskaper om jernet. Som sagt, til høyre her så ser man da en hetitterkriger, og det er liksom disse hetittene som er fra dette området som er skravert her, som skal være da de første som utvikler jern. Og så kommer da ganske greske poliser, og jernene skal da bli forutsetninger for utviklingen av disse greske polisene. Mens i Norden så kommer kanskje jernteknologien først ca. 500 år før Kristus. Nå snevrer vi blikket inn i de østlige delene av Middelhavet. Og disse indoeuropeerne da, de bosetter seg nå rundt omkring Europa, men her har man da for så vidt de greske stammene. Så dette blir på en måte da utgangspunktet for denne polisutviklingen og inngangen til antikken. Sånn innledningsvis så var det da bronsekultur på Kreta. Og på fastlandet, som er noe som heter Mykene, så var det bronsekulturer der også. Men det er denne dominerende altså, utviklingen som skjer da. Langs de greske øyene og på fastlandet, som innleder da antikken. Nå vil jeg at dere skal ta stilling til det dere har observert, og for så vidt må jobbe litt med nå fremover. Jeg vil at dere skal drøfte hvilken betydning overgangen til jordbrukssamfunnet hadde for menneskene. Spesielt da knyttet til den videoen, så er det viktig å forstå både likheter og forskjeller mellom elvekulturene i Mesopotamia og Egypt. Og til slutt så vil jeg at dere skal ta stilling til da, altså hvilken betydning fikk overgangen fra bronse til jernalder. Her er kildene som er aktuelle til å svare på dette her. Hvis dere har Gyldendal-perspektiver, så er det sidene 22-25. Ellers så er de andre kilder som ligger på NDLA.